sammen, og god jul! Det kommer sikkert som et sjokk på veldig mange at jeg legger ut en video, fordi jeg har hatt noen ganske turbulente dager de siste to ukene, faktisk. Så for de av dere som ikke følger meg på Snap, så anbefaler jeg dere å gjøre det, for da får man liksom the whole update. Noen ganger så er jeg så pisshumør at jeg legger ut hva som helst på Snapchat, og det er ikke helt bra. Jeg vil jo ikke liksom effektere dere, om det heter det. Det heter jo ikke det. Jeg har bakt boller i går. Så jeg har en liten leftovers chocolate bites. Jeg tenker at jeg bare peiser på. Jeg så at det var veldig mange som misforsto greia, og det var at det var ikke en jente som hadde sagt til meg sånn og sånn og sånn, eller var slem med meg. Det jeg skrev i den Snapchatten var at det kom en person til meg og sa til meg at jeg tror det er sånn og sånn og sånn, som kan være grunnen til at du er så likegyldig, også monotom og bare ikke bryr deg et pøkk, liksom. Og det kan være at eksen min var utro, tror hun da. Og da gikk det på en måte litt sånn lys opp for meg, og jeg ble så sint, fordi en person skal kunne ødelegge en annen så mye, er veldig skremmende. Jeg ble ikke sint, jeg ble, jeg vet ikke, skuffet eller noe. Jeg er litt usikker hvordan følelsene er, fordi, ja, yes, det var veldig få jeg snakket med av mine venner i går. Men jeg snakket litt med Markus, og litt med Thea, så takk. Og så vil jeg bare si takk til Tina også, for den veldig lange meldingen du skrev, som jeg enda ikke har svart på, fordi jeg ikke klarer å svare på sånne ting at the moment. Men nok om det. Jeg har aldri vært den jenta som gir meg på sånne ting. Så ja, det kan hende at jeg derfor også at jeg har blitt veldig sånn fuck this and fuck that. Rett og slett fordi at jeg nå har begynt å gjemme følelsen min inni meg. Jeg vet ikke. Men Marte, som jeg jobber med ved Nordic, hun spurte hvordan det gikk, og så sa jeg, egentlig så går det jo relativt greit, fordi at jeg er jo så likegyldig til ting, sånn at jeg er jo ikke lei meg eller noe sånt. Nei, så sier hun, nei, men det å være likegyldig er jo kanskje et tegn på at noe ikke er bra, da. Men ja, så ga hun meg nummeret til en psykolog, da, så vi får se. Jeg har litt lyst til å prøve. Den forrige jeg prøvde på i fjor sommer var jo helt revva. Jeg prøvde å åpne meg, og hun bare, ja, jeg tror ikke de trenger å prate så ofte sammen. Ok, den er grei. Skal jeg filme meg selv klokka 3 på natta og snakke om hvordan jeg føler meg? Kanskje du vil hjelpe meg da? Dette ble en veldig depressiv start på desember. Jeg er jo veldig, veldig glad i jul. Men ikke julaften, men selve juletiden er jeg veldig glad i. Så jeg skal feire med en Domino's-pizza. Jeg har bestilt meg Domino's. Jeg må bare finne ut av hvor jeg har lagt bankkortet mitt. Klokka er 4, og dette er mitt første måltid om dagen. Det er litt sånn jeg er når jeg er i sånne perioder. Jeg spiser veldig lite, og jeg er bare i senga og sover og sover og sover. Så kanskje dere egentlig rett og slett har litt godt av å følge meg. Kanskje bare rett og slett, ja, også godt av å filme denne perioden her, sånn at dere kanskje kan se hvordan jeg løser disse dagene. Jeg løser dem ikke på så veldig bra måter, men det funker for meg. Eller, da hadde jeg jo hatt progress, så men jeg lever fortsatt, da. Ja, la oss gå med pizzaen. Enten så jeg bra ut til å ikke se bra ut i dag, og han flørta med meg, eller så er han bare jævlig god innsalg. Jeg har kjøpt Urge. Nå går vi på rullet, dere. Nå sitter jeg og ser på Vampire Diaries. Og så venter jeg egentlig på Markus, fordi jeg og Markus skal drikke i dag. Fordi jeg føler for å drikke litt. Så jeg skal ut med Markus i dag, og det gleder jeg meg mye til. Så det kan hende faktisk, hvis ikke vi får tak i noen flere som har lyst til å drikke, at jeg stikker til Fetsund, der han bor, etter moment, for å få seg der. Og at vi stikker til Oslo, inn til Oslo etterpå. Nå skal jeg ha på litt hvitløksdressing, fordi I'm addicted to that, så ja. Og så det er så spennende i hvert fall det er sånn at jeg tror jeg dør. Ja, forresten, kjøp meg
mic. Ny mic. Jeg har aldri hatt en mic. Men det her er tydeligvis en jævlig bra mic. Og jeg satt jo og så på en sånn her mic på internett til 2100 eller noe. Og så viste jeg det til han på Japanfoto. Jeg bare, jeg vil ha den der. Han bare, ok. Så sier jeg, er du sikker på at det er den? Han bare, ja, det er den. Og så går jeg i kassa, og så piper den inn, og så står det 2999. Jeg bare, hallo, det koster 900 kroner billigere på nettet, så da bestiller jeg den heller der. Hun bare, nei, men det er ikke samme, det her er pro-utgaven. Jeg bare, ok, ja, hva var prisen på nettet da? Og så sa jeg hva prisen på nettet var, som, altså 2100, så da fikk jeg heller betale 2100 for en mic, som egentlig kostet 3000. Så det var jackpot, flink til å prute på Japanfoto, yes. Men i hvert fall, den har jeg bestilt, og så har jeg kjøpt meg nytt objektiv, men det har de ikke fått inn, så det tar jo evigheter før det kommer i posten, så det suger drit, eller det kommer ikke i posten, det kommer til Japanfoto. Nå så har jeg og Camilla fiksa sammen fordi vi er bestevenner. Jeg har ikke drukket enda, selv om det kan virke litt sånn. Jeg stikker straks opp til Thea. Thea skulle ikke være med ut, men Markus hadde lyst til å være med, så jeg og Markus stikker opp til Thea. Ja, så stikker jeg og Markus ut på ben etterpå. Når jeg var i Thailand, så var det jo taxfree når vi kom tilbake igjen. Så av en grunn så kjøpte jeg den her. Og jeg drikker jo ikke sprit. Så, faen. Så jeg har sagt at Markus kan få den. Egentlig så skulle Ole kjøpe den av meg, men ja, det skjer aldri. Og så følte jeg for å være snill mot Markus, siden Markus er så spandamel mot meg som regel. Jeg vet hvor mye sprit han drikker her på en kveld. Ikke så mye mer enn det. Ja, dere så kanskje ikke. For et bra forbilde jeg er, wow! Så tar vi med oss den inn i jakken her. Av noen grunn så har jeg fått så jævlig dilla på sånne her briller. Men det er så fett. Jeg tror jeg er en sånn her krise hvor jeg bare, hvem er jeg? Så må jeg bare prøve ut masse forskjellige nye greier. Men jeg liker det her. Man blir litt sånn, bebelicious. Ja, jeg ser at de må pusses litt. Så nå har jeg akkurat sendt av gårde tidene, sånn at Markus finner frem til Thea. Han kjører forbi, eller banen kjører forbi her for å komme til Thea, sånn at da hopper jeg bare på. Men jeg håper bare jeg rekker riktig bane. Ka-ching! Yeah. Men jeg kan ikke ha den jakka. Jo, jeg kan jo ha den jakka her, men hva slags sko skal jeg? Herregud, den er så svær. Det er så mange som har lurt på hvor den er fra. Den er fra Monkey. Den er dritt nice, levet. Den er nice! Ka-ching, ka-ching! Hvorfor er jeg så rar nå? I wanna love ya! I wanna treat you right. Thea. Stegg! Ok, jeg må ha sko. Skal jeg ha fine sko, eller skal jeg ha drittsko? Jeg har litt sånn kul jakke, så da må jeg ha litt kule sko. Det var litt digg, fordi jeg snakket litt med Camilla i sted, om hun har dratt noe forresten, for hun... Ah! Fy faen, jeg er så sikker på at jeg kommer til å rive en av de nærene her snart. Jeg fortalte litt om denne perioden som jeg er i nå, hvor jeg er litt sånn likegyldig og sånn, og så snakket jeg med henne. Og hun har tydeligvis gått gjennom en sånn periode selv. Det er ikke det at det gjør meg sånn, woohoo, kjempebra, du har det dritt. Men hun har sånn kommet seg ut av det, og det var litt sånn, det var litt digg å høre at hun, på en måte, altså jeg har lest mye av det dere har skrevet, og jeg vil bare si tusen takk for at mange av dere på en måte deler deres erfaringer rundt det. Fellesnevneren da, som veldig mange skriver, er at jeg er nødt til å lære meg å sette pris på ting, og liksom ikke, eller ikke sette pris på ting, men at jeg nyter det litt mer. At jeg liksom klapper meg selv på skulderen og sier bra jobba, og ikke bare gjør en ting ferdig og så hopper på neste ting. Uten å på en måte gå igjennom i hodet mitt hva det egentlig har oppnådd nå. Altså grunnen til at jeg sier det her til dere nå, er fordi at jeg gjerne vil hjelpe andre som er i samme situasjon. Og en annen ting var det å skrive ned ting jeg får til. Og hvorfor jeg tror det gikk så bra, og så videre. Fordi det hjelper meg å heve meg litt, på en måte. Ja, ok, han er her snart. Ja, men den vloggen her blir litt sånn rar og kanskje litt kjedelig og sånn. Men jeg hadde egentlig ikke tenkt å vlogge i dag, men så tok jeg meg selv i nakken og bare, kom igjen, girl! Jeg får til dette her. Det hjelper ingenting for meg å bare, altså det er digg der og da, å bare ligge i senga
Ikke gjøre en dritt, bare se på serier og ikke leve livet, liksom. I det hele så har jeg ikke noe godt av det. Samtidig så vet jeg at hvis jeg presser meg for mye, så kommer jeg til å gå på veggen. Så jeg prøver å finne en litt sånn mellomting. Men nå går vi og møter Markus. Pa, pa, pa. Nå så sitter vi hos Thea. Det er drittkjedelig her, men... Ja. Nå har Thea startet YouTube-kanal, og jeg kommer til å linke den inn på boksen. Hun har blitt kjendis, hun vil bli kjendis. Ja, kjendis. Si hva som står på koppen din. Det var... Det er Thea sin, egentlig, da. Men. Dette er mitt favorittsitat. Love yourself like Kanye loves Kanye. Nå har vi akkurat spilt ryktegård, og jeg synes det er egentlig veldig kjedelig. Men ja, så her stor... Så skulle hun begynne å krangle midt i å være bedre viter, da. Det er bra, Nelly. Jeg kan spille reglene, sånn er jeg. Det står jo til og med her, jo! Nei, da tror du feil. Da. Her tegner jeg stor rumpen. Skal vi prøve å spille alias? Ja. Med de kortene. Er dere klare? Jeg spiser ikke fint, men... Stikt. Nei. Grisbe. Ja. Yes. Et poeng til tida. Altså, hvis du tenker vær, så tenker du ikke kontroll, men det motsatte kontroll. Ukontrollerbart. Vær? Ja! Vi lekte det når vi var barn, og vi kan leke det på et fors. Ikke jeg har aldri, men konsekvens, nei, konsekvens eller en ting du må gjøre. Ah, sannhet, nei, sannhet. Riktig, ja. Hei alle sammen, nå sitter jeg her med Nelly og Thea. Klokka er 22.34, og vi skal snakke. Klokka er 22.34, jeg vet da faen hvorfor jeg sier klokkerstett hele tiden når jeg prater med dere, men sånn er det. Nelly har nå begynt med ekte pels og briller. Nei. Nelly har vært så elskverdig at hun har gitt meg en flaske med sprit, uten at jeg må betale. Det er faktisk helt sykt. Må på do? Kan jeg være med? Ja! Ja, gå og tisse eller bæsje? Bæsje! Bæsje, ja. Det er veldig mange områder jeg er ganske usynsrett, men det å bæsje for noen folk, det gjør jeg ikke. Det er ikke noe stress. Ja, stemmer. Vi skal finne oss et nash i kveld. Ja, Nelly skal på nash. Hei, mamma. Håper du er stolt av meg. Mamma, er du stolt av meg nå? Mamma, er du stolt av meg nå? Cirka alt. Nå begynner ølen og spriten å kikke litt der. Nei, i hvert fall er det dommesorgen ditt, for å si det sånn. Takk, Tia. Er det øl? Nei. Hva er det for noe? Julebrus. Åh! Åh! Mm. Enda bedre. Nelly trenger glid. Oi. Ja, da bruker vi såpe. Dere må følge Nelly Digge Cola på Instagram. Så kommer dere til den søte jenta her, vet du. Sitter og har litt livestream, er alltid hyggelig. Ja, som Thea sa i sted, at jeg liver alltid når jeg drikker. Drita. Jeg er ikke drita, okay, nå får du faen... Når du drikker, greit. Nå får du faen meg i deg, Thea Olivia Bråten. Når hun drikker. Jeg må på do, jeg. Vet du hva, Markus har vært på do i 5 minutter nå. Ja, men han ringer nå på Snap eller noe sånt. Nei, nei, nei. All to the day, everybody sing the song, all to the day. Nå har Nelly... Danset på livestream. Det er jo greit. Jeg har vært 10 år. Det er så hyggelig. Får du lov foreldrene dine å se på meg? Ja. Er du sikker? Ja. Jeg er litt hyggeligere på direktesendinger enn jeg er i mine egne videoer. Det er du ikke. Oi. Nelly kommer med livs... Det er så hyggelig at du vil være med og danse erfaringer. Stina. Silja, unnskyld. Og hun kan ingen navn. Dans litt mer da, Snoppa. Du er så flink. Ta på swish, swish, swish. Swish, swish, swish. Another one in the basket. Linnea er en jente som har en bruker som heter Nelly Unnskyld Fanpage. Fanside, unnskyld. Hun, jeg vil kalle hun mest dedikert av alle. Og jeg er veldig, veldig glad i Linnea. Ser for meg at... Altså, Linnea kaller seg for Nelly Junior. Linnea er en... mini av meg selv. På en high five! Yeah! Hva har du drivet med? Jeg! Oi! What are you doing? Du legger ut deilig foran kamera når det ikke er noen som er til stede. Nei, men da er det drivende. Jeg er enig, ass. Nå har jeg og Markus og Thea hatt livestream i sånn 2 timer eller noe. Jeg og Nelly er klar for å dra på byen. Det er vi. Jeg har lagt fra meg selfie-stangen hjemme, fordi jeg ikke gadd å ha med en så jævlig svær stang på byen. Jeg er veldig forsvaret. Jeg er glad jeg ikke er gutt, så slipper jeg ha med en sånn stang på byen. Ja, jeg hater å ha med en sånn stang ut på byen. Vi gidder ikke gå rundt, så vi vurderer å gå over her. Vi gjør det. Vi går over her. Ok, vel, det er trapp der. Vi går over på temaet. Det er krise! Fy faen! Det er krise! Kom da opp!
Utenom fylla, hva faen det vi dreier med noe? Vi har ikke gjort det, du. Jeg vet. Men jeg gidder, det to min vi hadde aldri rekt uansett. Nei, nei. Hvor skal vi dra ut da? På et sted der... Der det heite gutter. Nei, men jeg bryr meg ikke om det. Det gjør du vel. Heite okay. Jenter da. Ok. Ja. Vi gikk over der. Ja. Faen, så tapere vi her. Vi kan jo ikke gjøre det. Altså, hadde mamma sett deg nå drept. Ja, men tenk om mamma din ser denne videoen da. Nå går jeg og Markus midt i Karl Johan og prøver å finne oss et sted vi kan gå og party. Med deilige gutter og jenter. Men nå må du gi deg. Med deilige gutter og jenter. Det der hyget ditt. Etter sex. Nei, nå må du gi deg, Nelly. Jeg bare gikk til moro og kusse. Vi møtte på tre raringer på T-banen. Tre gutter som var veldig sånn der... Dere eier ikke humor, så sa jeg at jeg skulle ønske jeg kunne kjøpe vennene mine, så kunne le så mye sånn som dine venner gjør. Det var liksom meg og han mot Markus, som var min venn, og hans to venner. Selvfølgelig, jeg støtte alt med det. Hvor mye payer du for dine venner? Dine venner ler jo alt du sier. Så jeg skulle ønske mine venner kunne le like mye som dine venner, men jeg har jo betalt for dem. Ja. Fordi de vitsene han kom med var så jævlig dårlige. At det er spøy. Men jeg elsker å være frekk mot folk på fylla, det var så gøy. Men nå så vi midt i Karl Johan her og prøver å finne sted vi kan gå og feste litt. Ja, men Nelly, er det ikke et utsted altså, mellom Hard Rock Café og her? Jo, men det er vel London eller noe sånt? Nei, det er ikke London, det er bare et sted her. Ok. Ja, grønn mann. Hei, hei bloggen. Hallo. Klokka er jævlig mye. 04:59, altså 05:00. Klokka er 5, og nå skal vi sove. Ja. Da var det veldig koselig da. Vi skulle egentlig på Nash til en som heter Tom. Hva skjedde der? Nei, det ble ikke noe. Ting skjer, og vi valgte heller å dra hjem, så jeg betalte 300 kroner i taxi. Ja, jeg skal betale deg i morgen. Nei, det går bra. Jo, halvparten. Og det var litt dritt at vi ikke fikk droppen her, fordi at det var en der som var jævlig deilig. Ja, han var litt kjekk. Bare kjipt, han var homse. Hvorfor alle homser så kjekke? Bra for meg! Hvorfor alle homser så kjekke? Det er sånn, møter du en fin fyr, så er han enten dame, eller så er han homofil. Ja, det er sånn det er, Nelly. Det er sånn det er. Ripp! Neida. Ripp deg! Ripp. Neida, men jeg vil ikke ha noe forhold, så det er greit for meg, sånn sett. Skal vi jo være single begge to? Single and mingle. Yes. Nei, det var ikke sånn man sier. I'm single, I'm ready to mingle. Hvem er det her? Er det Brakar? Japp. Yep. Åh, du vet hva han heter! Selvfølgelig gjør jeg det. Han heter Brakar, det er helt riktig. Mm. Så har vi Fred dette. Oi, dette... Fred er sauen. Nei. Han der har fått av en eller annen seer. Jeg vet ikke hvem det er. Han? Nei, han her, han lå i krybba min når jeg ble født. Mamma, husker du han? Jeg har han enda. Men da er det ikke flere. Jo, Fred. Fred er ikke han. Where is Fred? Fred. Jo, Nelle. Er sauen der? Nei. Nei, det er min igjen. Her er Fred. Nei, faen. Her er Fred. Hva er historien til Fred? Fred er en bamse som jeg ga egentlig, først og fremst, til en venninne som jeg bodde med. Ok. Og så ble vi uvenner, og så flytta hun, og så tok hun aldri med seg Fred. Mm. Så da tok jeg han selv. Ok, og fy faen, se på de tynne armer. Nei, det er jævlig. Ja, men jeg har tynne armer selv, ja. Ja. Jeg trener jo... Vi trener ei. Absolutt ikke. Vi trener ei, for å være så poetisk. For å si det sant. Nei, men... God natt, Martinus. God natt, Smelle. Ikke kall meg det. Ikke kall meg Martinus, kall meg... Hva er det jeg heter? Markus. Ja, Nelly. Nelly Renate Krokstad. Markus og Martinus. Ja. Men jeg har akkurat tatt inn snus. Ja, skal du sove med snusen min? Nei, jeg tenkte å vente litt før jeg la meg. Ja. Skal vi snakke om gutter? Ja. Ok. Ja. God natt! God natt!